Skulle jo ikke bremse i svingene da, så det blir jo spennende. Kjører en tram i svingene også. Du må jo prøve litt biler, det er jo bare oppveksten med traktor hele livet, så... Men hvem det som mest misunnelig på en måte? Han... Kjæresten din? Kjæresten din, ja, som er på Lade opp OL. Hva tror du han hadde... Han hadde ikke tenkt seg der? Han hadde jo en stor drøm med å holde på å kjøre rundt sånne her biler. Jeg er jo litt sånn pinglet da, som du sikkert ser her, så jeg kjører litt sånn for safe, ja. Er det greit, eller? Jeg tar noen til skiver, da. Åh, fy faen! Så du spiller bedre, eller? Nei, nå så jeg at det var det fortest jeg kjørte i mitt liv. Kjente jeg blir litt bedre med trøya her. Du vil bli litt redd, du! Jeg må ha luft, jeg er kvalm.